Vi jobber på oppgaver som er laget til det brøkkurset. Brøker og brøktegning, oppgaver etter kurset. De her oppgavene kan på nett, du kan laste dem ned. Enten fra YouTube eller fra nettstedet inaturfag.com. Og hvis du er på inaturfag.com, så går du til matematikk, det finner du øverst på siden der. Oppgave 1. Skriv en brøk og sett navn på de ulike delene. Ja, det var jo... Vi kan jo ta den her da. 3/4. Øverste kalles forteller. Den nederste nevner. Så har du da brøkstrekk. Og noen gang så vil man også si at hele greia kalles for hele brøken. Det var da oppgave 1. Oppgave 2. Skriv A. En uekte brøk. B. Blandet tall. Et blandet tall. C. En ekte brøk. 2. Og A skulle være en uekte brøk. Ja, da skal jo telleren være større enn nevneren. Så 7/4 en uekte brøk. B. Blandet tall. Blandet tall består jo av telt tall og en brøk. Så 2 2/3 er et eksempel. Og til slutt, ekte brøk. Ja, det er det vi vanligvis kaller for en brøk. Der er telleren mindre enn nevneren. Så 2 5/5 er et eksempel på en ekte brøk. 3. Hvordan leser vi disse brøkene under? A. Den der. Den leser man 2/3. Eller 2/3 da. B. Det er denne brøken. Den leser man 7/7. 7/8. Eller 1/8. Og C. Der har vi denne brøken. Den leser man 1/2. Eventuelt 1/2. Det var de 3 første oppgavene. Så er vi på oppgave 4. Der står det. Skriv disse brøkene. A. 4/5. 4 i teller. 5 i nevner. B. 5/9. Ja, det er jo rett frem. C. 2/7. Ganske greit. Oppgave 5. Lag tegninger av brøkene under. Så står det da 2/5. Og om å gjøre å huske det her, hvordan man tegner det. Man tegner bare sånn at man deler inn i 5 ruter. Så at man strek mellom hver. Og så skraverer man 2 av dem, for det er de 2 som da er valgt ut. Så det her er da 2/5. B. 4/7. Ja, da må vi tegne opp 7 ruter. 2, 4, 6, 7. Sånn. Dele inn. Og 4 av dem skal da være skravert. Og der har vi da 4/7. C. 1 2/3. Ja, da skal vi jo ha 1/2. Men husk på at her skal det deles i 3/3, så jeg må tegne 3 ruter bortover sånn. På den første, og så det samme her nede, tegn 3 ruter. Og det kan vi jo dele. Så skal hele den første skraveres.
Altså alle de tre tredelene. Det da en hel. Og så skal det skreves to av de tre tredelene i den andre. Så det en og to tredjedeler. På det, sju tredjedeler. Ja, det blir nesten som den forrige, bare at her har vi uøkte brøk. I stedet for blandet tall, så vi får tre, og så får vi seks. Og så skal vi ha sju til sammen. Sånn, så vi har en, to, tre, fire, fem, seks, sju. Vi skal være begge de to første, på to hele. Da er en ruta i den siste, da får vi 3, 6, 7 tredeler. Det var hele oppgave 5, så det er oppgave 6. Oppgave 6, der står det tegninger av noen brøker. Vi skal finne ut hvilke brøker det snakker om. Det er bare å telle hvor mange felt til sammen i sirkelen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 hele. 15 deler. Og 8 av dem er skravert. Så det her er da 8 femdeler. Nei, 15 deler, sorry. B. Ja, her er det jo 4 deler det snakker om. Det er en delt i 4, og 3 av feltene er skravert. Så det er 3 4 deler. Og C. Den er delt i 3, 6, 9, 10. Der er det da 10 deler. Og hvor mange er skravert? 2. Det er 2 femdeler. 2 tideler, sorry. Oppgave 7. De fire regneartene og brøkregning. Regn ut og vis utregning på hver oppgave. A. 2 sjudeler. Pluss 4 sjudeler. Her har vi addisjon med to brøker med samme nevner. Da er det bare å legge sammen tellerne og beholde nevneren. 2 pluss 4 er 7 deler, som er 6 7 deler. På B, 5 8 deler, minus 3 8 deler. Helt like den som den forrige, bare etter minus. Behold nevneren, trekk sammen tellerne. 2 åttedeler som vi kan skrive som en firedel hvis vi forkorter. C. 3 sjudeler ganger 5 seksdeler. Her er det bare å gange teller med teller og nevne med nevner. Og 3 ganger 5 er 15. 7 ganger 6 er 42. Det går an å forkorte her, men vi skal ikke gjøre det. I stedet så går vi direkte løs på det. Og der har vi en deloppgave. 4 nideler. Delt på 2 tredeler. Det er akkurat like den som forganging, men husk på at den andre brøken, altså brøk nummer 2, skal snus på hodet. Vi ganger med den omvendte brøken. Fire ganger tre er 12. 9 ganger 2 er 18. Det er da svaret på det. Det var da oppgave 1 til og med 7 i oppgaven etter kurset om brøkregning. Håper du fikk de her til. Hvis ikke, så bare se gjennom løsningene. Ok.